Oversikt over veisøkere. Dette er veisøker Trude Lutt. På sin startside ser hun en oversikt over sine kurs og programmer. Hun kan bruke filter for å velge hva hun vil se. Og så kan hun få en oversikt over sine kurs ved å klikke på Vaffelmeny, Tilpassede rapporter, og så se på rapporten Oversikt over mine kurs. Vi går over til veileder Anne Liane. Hun har to veisøkere. Hun kan klikke på veisøker Trude Lutt og se aktive programmer. Hun kan også klikke på Trudes profil og se kurs. Men når veileder Anne vil ha oversikt over alle sine deltakere, trenger hun rapporter. Hun går på Vaffelmeny, Tilpassede rapporter og finner flere muligheter. Også Anne finner oversikten Oversikt over mine kurs, så hun kan ha kontroll over hvilke kurs hun selv har tatt. Rapporten Mine veisøkere programmer. Denne tar utgangspunkt i de programpakkene som bedriften har satt opp, og de programmene som Anne har meldt sine deltakere på. Og her ser hun sine veisøkeres progresjon i disse programmene. Hun kan for eksempel sortere på veisøker. Tilbake til tilpassede rapporter. Mine veisøkere kurs. Dette viser en oversikt over alle kurs som hennes deltakere er påmeldt. Her ligger det et filter som i utgangspunktet viser alle. Hun kan filtrere på ikke fullførte kurs eller bare fullførte kurs. Tilbake til rapportsiden. Den siste rapporten heter Gruppeveisøkere kurs. Annes avdeling, AFT Ytre, er organisert i grupper av veiledere som samarbeider om sine deltakere. Gruppe Y1 har 5 veiledere. Anne kan velge rapporten Gruppeveisøkere kurs for å se alle deltakerne som er i sin gruppe. Det har 3 hensikter. 1. Å kunne følge opp andre veisøkere. 2. Man kan koordinere innsats for deltakere som tar samme kurs. Og 3. Anne kan få tips her. Dersom noen andres veisøkere er i gang med kurs som Anne kanskje ikke kjenner til selv.